En gjeng med forventningsfulle dokkajegere, da. Dokka? Nå ble jeg fornærmet. Ja, det er jo. Det er faen meg ingen ifra dokka, da. Nei, nærmest er dårlig bøker, han står der oppe. Hei, etter Roger, jeg synes det ordentlig koselig å reise med mylla. Jeg fikk ikke betalt for å si. Var det ikke det riktig sagt, det jeg gjorde? Jo. Hva er det her, Smør? Smør? Ja, her har vi den første myllajegeren som har skutt dyr i Ungarn. I hvert fall som har kommet tilbake med campen med dyr. Ja, her ser vi dagens fangst. Det ble to råbukker. En ble skutt i huet, og en ble skutt i hjertet.
i mette hagedong. Alle har skutt mange dyr, og vi har et lite fyrverkeri for å feire bevis.